Gunnar Sønsteby, Norges høyest dekorerte borger, viet livet sitt til å kjempe for fred, frihet og et samfunn bygget på demokratiske verdier. Han visste så inderlig godt at et levende demokrati aldri må tas for gitt. Det må vernes og kjempes for hver eneste dag. Før han gikk bort i 2012, samtykket Gunnar til at det ble opprettet et fond i hans navn for å videreføre arbeidet med å opplyse befolkningen om viktigheten av å verne om våre demokratiske verdier. Sønstebyfondet er i dag en tydelig aktør i samfunnsdebatten og er aktivt med på mange arenaer. Fondet arbeider blant annet for å verne om arven etter frihetskampen vi førte under 2. verdenskrig. Det arbeides aktivt med å ivareta våre veteraner fra internasjonale operasjoner, og det er lagt ned en stor innsats i å fortsette formidlingsarbeidet til skoleungdom og unge voksne. En viktig og synlig del av fondets arbeid er å gi anerkjennelse til en person eller organisasjon som tydelig står for vern av vårt felles verdigrunnlag, fred og demokratiske verdier som vi aldri må ta for gitt. Sønstebyprisen har tidligere blitt delt ut til personer som har stått opp for ytringsfriheten, for fredsarbeid og forsvarsvilje. I år deles prisen ut for å levendegjøre forsvarshistorien. En av de mest dramatiske hendelsene i vår moderne historie er det tyske overfallet på Norge 9. april 1940. Det viser hvor sårbare vi var, og hvor utsatt landet vårt er for angrep. Vi lærte at det er vanskelig for et lite land å holde seg utenfor en stor konflikt. Nøytralitet er en svak beskyttelse. Vi må aldri glemme krigsårene, rett og slett fordi det kan skje igjen. Vi må aldri glemme dem som forsvant, de som falt i kamp, ble fengslet og myrdet i fangenskap. De som tok opp kampen for et fritt Norge, vi skylder dem mye. Vi skylder dem å huske. Sønstebyfondet legger ned mye tid og store ressurser i å fortelle nye generasjoner om konsekvensene av å sove i et demokrati. Våre formidlere treffer flere tusen ungdommer hvert år for å vekke engasjementet hos den unge generasjonen. Sønstebyfondet bidrar til å verne om minner fra krigen i Norge. Bangsberggatten går i Valdres, OSS Jefsjøen og Torås Fort er steder som i seg selv er en levende krigshistorie, og der har fondet bidratt. Å støtte og anerkjenne de som bidrar til å holde vår nære historie levende, er noe fondet setter høyt. Det viser årets vinner, som har engasjert over 200 000 gjennom en vanskelig koronapandemi. Roseslottet har en sterk stemme. Historien som formidles her er tydelig og uforglemmelig. Kunsten gjør historien så levende og så ekte at den nesten roper ut dramatikken i de forskjellige tablåene. Å oppleve historien på denne måten er sterkt, personlig, intimt og gjør det lett å huske noe vi aldri må glemme. Gratulerer til Roseslottet med årets Sønstebypris. Den er velfortjent. Det som vi føler, som veldig mange mennesker sitter igjen med som et inntrykk når de kommer opp hit, er at det gjør et inntrykk på dem som de ikke hadde ventet. I forhold til andre kunstformer så har jo knappest 2. verdenskrig blitt skildret med pensel og palett. Og som Edvard Munch sier, med nettopp penselen og paletten så kan man reise til himmelen og til helvete veldig fort. Så det i seg selv tror jeg vil... vil at folk, altså gjør at folk ser den tiden med et friskt blikk igjen. Roseslottet er jo på mange måter et krysningsfelt mellom kunst og pedagogikk. Og det gjør nok dette prosjektet veldig spesielt. Vi kaller det en sansearena for hele mennesket. Disse store temaene, rettsstat, demokrati og humanisme fra innledningen av grunnloven vår, som på en måte er gullbeholdningen vår, disse
søylene i samfunnet, disse bærende prinsippene, de har vi forsøkt å løfte ned fra ideenes himmel, og så å si opp fra bibliotekenes kjellere, og sette ut i det offentlige rom som store, synlige, visuelle verk. Demokrati er å lytte til sin egen stemme og lytte til andres stemme. Rettsstat er å være i likevekt med seg selv og med andre. Humanisme er å søke vennskap med seg selv og med de man møter. Og det er nettopp disse symmetriegenskapene, samtalen, dialogen, likevekten som dette geometriske språket avspeiler. Det kommuniserer jo med alle, som vi sier, det finnes ikke en gresk kube, en russisk kube og en amerikansk kube, det finnes bare en kube. Det er på en måte et overgripende språk, en brobygger i seg selv. Det minnet av de som har vært gått forut i denne kampen, er jo ryggraden også i Roseslottet, det er tidsvitnene. Og jeg har jo reist rundt og møtt snart 50 mennesker fordelt egentlig på hele landet, likt fordelt også blant kvinner og menn, mennesker som sto opp mot felttog og slåss mot det i 1940 og motstandskamper senere, og også offre fra krigen. Og alle de har vært helt tydelige på at disse verdiene som Eimund snakker om, og som vi løfter frem i Roseslottet, de må man kjempe for hele tiden. Det må vi ikke ta for gitt, og det har de vært så tydelige på. Og banket altså inn i hvert møte, og spesielt Ragnar Ulstein, jeg husker når jeg møtte han, eller Lillian Gabrielsen, altså de var som en brann altså, når de snakket om det. For de har opplevd det, og hvor sårbart også demokratiet er. Og det forteller vi til gruppene og skoleklassene når vi kommer, altså det er dere som skal ta den stafettpinnen over og være lysbærere for humanismen og menneskerettighetene, ytringsfrihet og demokrati og rettsstat. Vi har jo veldig mange skoleklasser her. Det er jo de yngre generasjonene som skal bringe disse fantastiske skattene, umistelige skattene videre til nye generasjoner. Og når vi da står ved senteret av Roseslottet, ved det ufødte stjerne, så leser vi sammen artikkel 1 av menneskerettighetene. At alle mennesker er født frie med samme menneskeverd og rettigheter, at vi er utstyrt med fornuft og samvittighet, og at vi må leve sammen i brorskapets ånd. Jeg har lært at frihet er viktig å forsvare. Jeg ville anbefalt alle i min generasjon å ta en tur opp til Roseslottet for å ikke minst se alle de fine bildene som Vebjørnson har malt, men også for å lære om historien og hvordan de kjempa. Ikke bare måtte de kjempe for sine egne liv, men de har jo også gjort at vi har den friheten vi har i dag. Det er viktig å huske historiene og de menneskene som har kjempa for den friheten vi har i dag. Og nå er det vår generasjons oppgave å ta vare på den friheten. Roseslottet er et, det bærer i seg et godt navn, og det bærer i seg et løft om at det skal ikke bli glemt. Det skal ikke bli glemt, tvert om det skal leve videre i nye ledd, og dette her er et forsøk på, og det vil sikkert medvirke til at vi får på nytt en flam av tru, for det trengs. Vi må ha en flam av tru. For det trekk ved vår tid, som vi nå er i, at den er pessimistisk. Og den opplever seg selv som i et forsvar. Hva er den forsvaret? Fridommen. Men opplever seg forsvar for den. Ja vel, da er fridommen i fare. Hvordan ser det? Jo, fordi det er krefter rundt oss som er mektige. Og som kan tro oss. Ikke i dag, men 50 år. Og hva er 50 år? Ingenting i tida. Det kan være 100 år, det er også ingenting. Vi skal leve i 1000 år. Kulturen vår, den skal utvikle seg og leve videre i all framtid. Fridom er ikke en tidsbegrenset sak, den skal vare alltid. Og det siste man leser er jo også i Sønstebys ånd, det er jo rettshistorikeren Otto Gritschneider og juristen som sier at den som sover
i et demokrati våkner opp i et diktatur. Samlet er dette det mest originale og største pedagogiske enkeltprosjekt noen gang om den andre verdenskrigen og okkupasjonen av Norge. Mangfoldet og spennvidda i fortellingen er stor. Det samme er de mange scenografiske grepene som trollbinder den som vitjer Roseslottet. Trollbinder de til fortellingen. Og til fortellingens insisterende moral om å verne demokratiet. Gunnar Sønsteby var intenst opptaken av å formidle krigsgenerasjonens lærdom til nye generasjoner. Like opptaken var han av å forkynne demokratiets sak. Det er ikke uten grunn at nettopp Gunnar Sønsteby er vårt å kalle en fanatisk demokrat. Ideen bak og selve virkeliggjøringen av Roseslottet passer slik som han i hanske med det Gunnar Sønsteby så som si livsoppgave. Også slik er det en særs verdig vinner av Sønstebyprisen for 2022. Kjære prisvinnere, forsvarsminister, ordfører, generaler, mine damer og herrer. På vegne av oss i Gunnar Sønstebys minnefond vil vi gjerne ønske dere alle sammen hjertelig velkommen til fest. I 1940, dere, vi skal så langt tilbake, så var en ung mann som het Gunnar Sønsteby. Han var helt vanlig ung mann, akkurat sånn som mange av oss her, som gikk på jobb om morgenen, hadde ikke noe tro på at det her var noe annet enn en helt vanlig, ordinær dag, og plutselig så kom det ubedte gjester som slo inn landets dører. Men selv om han ante fred og ingen fare, så kom han ut av de 5 årene som landets høyest dekorerte borger etter en helt unik krigsinnsats. Men opplevelsene, dere, de hadde satt sine spor. Mange av hans venner hadde offret livet i kampen mot nazismen. Enda flere hadde blitt offer for nazistenes herjinger og var plaga på en eller annen måte. Dette, det var veldig tungt for Gunnar å ta inn over seg. Og han lovte seg selv ganske tidlig etter at freden var et faktum at det her måtte ikke ha vært forgjeves. Etter at han da hadde vært med på å vinne freden, friheten og demokratiet tilbake, så fortsatte det som skulle bli hans høyst personlige kamp for at en slik katastrofe aldri skulle gjenta seg. Denne kampen, den kalte han bare for saken. Og saken, dere, det er grunn til at vi er samlet her i dag. Og i og med at han alltid så på landets demokratisk valgte forsvarsminister som sin sjef, så er det jo naturlig for meg da å introdusere dagens første taler, forsvarsminister Odd Roger Enoksen. Vær så god. Mange takk. Gratulerer med dagen, kjære venner, og spesielt til dere, og takk for en fantastisk omvisning. Til de av dere som er til stede og ikke har hatt den omvisningen, så kan den anbefales på det aller varmeste. Som det allerede er sagt, Gunnar Sønsteby, han setter djupe spor etter seg i det norske samfunnet. Han er den høgst dekorerte soldat i norsk historie, og er et symbol på demokrati, fred og frihet. I dag snakker vi ofte om influensere, og om den påvirkning som de har på unge mennesker i dag. I ettertid så kan vi si at han Gunnar Sønsteby kanskje var en av de første influenserne, og han var det i hele sitt voksne liv. Det var krigen og motstandsarbeidet som gjorde han kjent, som ga han kjendisstatus og oppmerksomhet. Men hva brukte han den statusen og den oppmerksomheten han fikk til? Han brukte det til å snakke om fred og frihet. At vi ikke kan ta demokratiet som en selvfølge. At vi alle må bidra aktivt til å ha et åpent og fritt samfunn. Hans tilnærming var ganske unik. I kraft av den posisjonen som han hadde
så kunne han ha blitt en ettertraktet festtaler. Han kunne ha reist landet rundt og holdt foredrag. Men det var ikke der, det var ikke det som lå hans hjerte nærmest. Det var, han ville snakke til ungdom. Han brukte si tid på skoleklasser og ungdomsorganisasjoner. Han sto ikke på et podium med en mikrofon. Nei, han satt på en stol i lag med elevene i klasserommet. Og det er kanskje akkurat der hans viktigste budskap til oss ligger. Vi må snakke med de unge på deres egne premisser. Vi må gjøre tidligere generasjoner sine erfaringer interessant og relevant for de unge, sånn at historiens lærdom ikke går tapt. Veteranene og tidsvitnene fra 2. verdenskrig blir naturlig nok stadig færre. Det er derfor viktigere enn noen gang at vi andre tar et ansvar for at vi ikke skal glemme det som skjedde. Og kanskje viktigere, at vi bidrar aktivt til at historien ikke skal gjenta seg. Demokratiet kan trues både direkte og indirekte. Gjennom fysisk okkupasjon ble demokratiet tatt ifra oss i 1940. I dag er truslene mot demokratiet både mer vag og udefinert, og kommer fra mange hold. Men dessverre også ser vi det med direkte trusler, som vi i dag opplever i andre deler av verden, som i Ukraina, hvor vi ser en truende situasjon. Feil informasjon og desinformasjon tar en stadig større plass i samfunnsdebatten. Gunnar Sønsteby skjønte at denne utfordringen måtte møtes med kunnskap og demokratisk engasjement. Nå er det opp til oss å videreføre hans visjon. Utdelingen av prisen hans i dag er en viktig og symbolsk del av dette arbeidet. Jeg vil på det hjerteligste gratulere Roseslottet med prisen, og jeg håper at så mange som mulig tar turen opp hit for å oppleve den installasjonen her. Og en hjertelig takk til de to brødrene Sand for en fantastisk tur rundt. Det ble faktisk for meg en dag i allmennutdannelsen min. Fantastisk formidlet. Takk skal dere ha, og gratulerer med dagen nok en gang. Kring satt av fiender, gå inn i din tid. Under en blodig storm, vid deg til strid. Kanskje du spør i angst, udekket åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Vil Roseslottets representanter, brødrene Eimund og Vebjørn Sand, komme opp på scenen? Flott å kunne ønske alle velkommen på en sånn dag med høy sol, klar himmel, slik at anlegget kan vise seg fra sin beste side. Så dette her er høytid for oss, og en stor anerkjennelse og ære selvfølgelig. Jo, dette er jo en stor dag for alle som har vært med på å få dette her til. Det er jo mennesker fra hele landet som har stått på i mange år for å gjøre Roseslottet mulig. Utsett vanlig og veldig dyktige mennesker. Så dette er jo en stor dag for alle oss. Jeg er helt lamslått for en jobb som er gjort der, og for en fantastisk måte å
illustrerer en viktig del av historien vår på kampen for demokrati, som er minst like gyldig i dag som det var den gangen. Altså. Så dette var imponerende. Du, det synes jeg var en fantastisk fin utdeling, og veldig fortjent. Ville bestefar vært glad? Du, jeg er helt overbevist om at han hadde vært. Dette hadde han satt pris på, og han hadde også syntes at de hadde vært en verdig mottaker. Helt klart. Jeg synes det er veldig, veldig riktig. I sommer så hadde jeg med meg en kollega fra USA, en veldig erfaren veteran. Og da vi gikk rundt her og han fikk se det komplette opplegget her, så ble han meget imponert. Og det bidrar også til refleksjon for min egen del. Så jeg synes at alle i Norge burde ta seg en tur hit og se på den utstillingen her og tenke litt over hvor godt vi faktisk har det her. Veldig verdig vinner. Dette er jo et sted som jeg synes på en måte minner oss om verdien av demokrati og frihet. Og også prisen du må betale når vi ikke har det med demokrati og frihet. Verdig vinner, og litt uventet og veldig gøy at kunsten kunne få lov til å vinne. Ikke politikk, ikke skriving, men kunsten. Det synes jeg var storslått. Så en stor gratulasjon til både dem og til Sønsteby Fondet. Jeg har vært mange ganger her på Roseslottet, og jeg lærer noe hele tiden. Jeg synes det var utrolig flotte vinnere. Oslo kommune har jo også selv gitt Roseslottet kunstnerprisen i 2020, nettopp fordi de klarer å formidle kunst på en fantastisk måte, også til barn og unge. Og jeg håper at enda flere skoleklasser i tida som kommer opp hit og lærer om demokrati, frihet og betydningen av den kampen vi hele tiden står oppi. Og akkurat nå, hvor vi lever i en uforutsigbar verden, så er det ekstra viktig nettopp fordi menneskerettighetene trues hele tiden. Ja, det har vært en veldig fin dag å ha så flaks med været. Det er jo helt utrolig. Og det er en fin dag, ikke minst dessverre så er det igjen mørke skyer på Europas himmel, at vi da bruker denne anledningen og denne installasjonen for å markere at freden må vi kjempe for hver eneste dag. Jeg våknet en natt av en underlig drøm. Det var som om noen talte til meg. Fjernt som en underjordisk strøm. Og jeg reiste meg opp. Hva er det du vil meg? Du må ikke sitte så trygt i ditt hjem og si det er sørgelig, stakkars dem. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv.